Det er lenge siden det har vært så rene, klare luft. CO2-utslippene de har gått ned, men ikke på den måten vi vil. Fordi koronaepidemien har jo ført til stillstand verden over. Og det er også grunnen til at vi må avlyse årets Driva. I stedet for lager vi en digital variant, så følg med. Da får du vite hvordan vi får til bærekraftige, langsiktige CO2-reduksjoner.